Oh, it helped. Ja, das ist ja mal gut. Ja. Det går an å sette på sånn stabiliserer og sånn. Vet du. Nei, da vi skal ikke gjennom det. Skal vi gjennom der? Under der. Ok. Det hadde vært litt lame hvis det hadde vært sånn sagt nede, så hadde telefonen bare... Ja.
Jeg ser den er luften der. Det ditt. Telefonen og filmer henne. Altså, så gjør jeg sånn her. Og så bare, kameraet bare var i et spot hele tiden. Jeg bare, what? Hva skjer for noe? For jeg har ikke sånn på mitt. Jeg trodde ikke telefonen hadde det. Men da zoomer den med inn, og så bruker den det. Det her blir kult. Se. Jeg synes det ser litt så gud ut, jeg. Jeg glemmer at jeg redigerer en video på PC-en etterpå. Da bare legger jeg inn. Se hva vi kommer fram til bilen, så står det sånn bo der. Så står det sånn der folk som filmer oss, en sånn TV2-aktig greie. Sånn undersøkelse. Så står det der med haugevis av drikke. Ja. Så du kan velge mellom, du kan velge øl for eksempel. Så skal du testsmake det. Ja. Så får du det av alle typer drikker. Så står det, hei, hva vil du ha for noe? Så har du den sverre iskald drikke. Åh, hva er så digg. Hva er det som er? Første viden. Oppi der. Ja. Den hørte som ugle. Sånn viden. Veldig tunge vifteslag. Den er oppi der. Nei, jeg så den. Den landet igjen. Et annet tre. Tenk at du hadde hørt lydene. Bare at du hadde gjort sånn som han fyren som var på besøk. Så det hadde gått i mørket her på natta. Helt alene. Ja. Ikke uten lys. Uten lys? Ja, det er ikke lenge siden jeg gikk her akkurat. Hadde du ikke lys da? Nei, jeg glemte det. Oi. Så kom jeg borti der, så hørte jeg en liten trener. Men jeg gikk ikke av det turen som var redd. Det er farlig, så kom jeg en bysse løpende full fart mot meg. Åh! Da tenkte jeg ikke bare... Det var så fort, altså. Ja. Jeg ble veldig fin, jeg tror. Du sa han, så ble jeg ikke med.
noen videoer sånn at jeg så ikke greier å lage sånn intro. Da lager jeg outro, men ikke intro. For det sånn rolig video. Ja. Så da gidder jeg ikke alt sånn her blæ, starte video. Lag musikk.